Nå kan du intervjue. Ja, det var vel en av de bedre Mabrowski denne gangen her. Det som vanlig. Resten går jo med sånne såkalte rollerblades, som ruller som bare rakkeren. Er du der og mobber meg nå igjen? Er du mobber meg nå igjen? Det gjelder deg, Paul, og det gjelder flere andre. Så lenge Håkon ikke her, så blir det jo sånn. Takk. Hvordan gikk det i dag? Bra. Formen fin? Ja. Slo du pappa? Ja. Nei, men vi må begynne å gå. Hva? Hvordan gikk det? Jeg har slått av sønnen din i dag, så jeg er i dårlig humør. Var det alt du hadde å si? Ja. Ok. Må jo. Jeg gir Aftenposten.